Alt handler om koblinger. Nøste Dog er jo en bedrift som har holdt til i Mandal siden 1939. Vi designer, utvikler og leverer produkter i høy kvalitet til områder som er røffe. Kjetting som skal fungere ute i røft terreng, under røffe værforhold. Vinsje, tømmerhengere, løfteutstyr, typisk fiskerikjetting, løft i Nordsjøen og sånn type ting. Når folk tenker på et norsk produkt, så tror jeg folk tenker at det er noe som er ordentlig og som man kan stole på. Og her kan vi ikke ta noen snarveier. Vi kan ikke hoppe over noen ledd, vi kan ikke tenke at det går greit. I en kjettingproduksjon så er det vanvittig mange elementer og mange steg. Første steg er en sånn trekkprosess. Så går han inn og blir bøyd, og så går han inn i en kjettingsveisemaskin og blir sveist. Det viktigste er å få sveisen til å holde. Man ønsker ikke at kunden skal få brudd i kjettingen sin hele tiden. Da kommer man ikke tilbake igjen og kjøper kjetting igjen. Som en del av det å være ISO-sertifisert, så må du ha kontroll på alt. Testfasiliteter som gjør at du er sikker på at det har den kvaliteten som det skal ha. All kjetting som går ut herfra er jo strekkprøvd. Så vi sjekker liksom nøyaktig hvor mange tonn den tåler da. I en stor produksjon som vi har, så er det jo alltid noen flaskehalser. Så jobber vi jo med å løse de flaskehalsene. Det var mye gamle maskiner med mye gammelt utstyr. Så da kunne vi risikere at vi hadde fått nedetid på 3, 4, 5 måneder på anlegget hvis vi hadde fått en feil på en liten komponent. For det er veldig viktig for oss dette anlegget for herding og anløping. Det vi har byttet ut er jo disse store inverterne som styrer effekten inn på spolene. Dette er jo et veldig avansert fagfelt. Det er en veldig fin opplevelse med NREX. De har kunnskap til å hjelpe oss veldig spesifikt med disse tingene. Og jeg opplever at de har veldig bra kunnskap om det de holder på med. På tilbudssiden, kjapp responstid, god tilbakemelding på ting. Interessert i å få optimalisert anlegget bedre enn det var. Og man får jo en sånn trygghet mot en sånn leverandør. Det forutsetning når vi skulle oppgradere den maskinen var jo nettopp at vi skulle få økt effekt og få gjennom flere meter kjetting hver dag enn det vi gjorde tidligere. På noen av dimensjonene nå så har vi en kapasitetsøkning på dobbeltkapasitet av det vi hadde før. For meg så er det viktig at alle forstår at det de jobber med hver dag er en del av noe større. Jeg tror jo også arbeidsdagen for alle blir bedre hvis man også er interessert i å gjøre en bra jobb og bidra sammen med andre. Alt handler om koblinger som vi har med medarbeiderne våre, med lokalsamfunnet, med kundene våre, med leverandørene våre, der vi sammen skaper koblinger som er solide og som vi kan ha nytte av over lang tid.